Iran 1979. Shahen regjerte, og befolkningen levde under hans diktatur. Min mor var 17 år og medlem av en organisasjon som kjempet for ytringsfrihet og demokrati. Selv om de under revolusjonen i 1979 klarte å styrte Shahen, var dette bare starten på et langt mareritt. Når vi hadde kjempet så hardt som det vi gjorde, så var vi jo sikre på at ting kom å bli bedre. Vi var helt sikre. Vi var så glad. Ting kommer å bli bedre. Men vi hadde aldri sett for oss at det skulle bli så mye verre. Etter at Shahen ble styrtet, fikk islamistene Ayatollah Khomeini til makta. Landet ble radikalt forandret, og undertrykkelsen mye verre. Det var nå massehenrettelsene startet mot alle som tenkte annerledes, og som ikke fulgte islamsk lov. Utallige tusen ble revet ut av sine hjem og sitt vanlige liv. Disse ble plassert i fengsel som politiske fanger. Moren min hadde nettopp fått min bror, og jeg ville ikke vekke henne. Når jeg åpnet døren, ble jeg med en gang angrepet. De dyttet meg inn og ropte. Der står jeg, som en unge jente, vettskremt. De slo meg foran min mor, for de førte meg av gårde til Evin fengsel. Og så ble jeg plassert i lange korridorer. I denne korridoren satt jeg i 3 dager, med bind for øynene, uten å få sove eller kan spise. Jeg kunne ikke spise. Det i seg selv var en rent tortur. Unge gutter og jenter, helt ned i 13 års alder, ble torturert, pisket og slått. Jeg kunne høre skrikene fra andre rom. Det var ren ondskap. Det eneste jeg kunne tenke på, var at jeg var der. Jeg var der på grunn av noe jeg mente. De arresterte meg for bare 2 aviser som jeg hadde i rommet mitt i skolevesken min. De mente innholdet mot Khomeini og hans regime, mot islam. Jeg ble dømt til en så lang fengselsstraff, uten en advokat, en jury, med bind for øynene, og uten å kunne forsvare meg selv. Det tok bare kanskje 2 minutter for han å gi meg en dom som skulle forandre livet mitt.
سال 60 تا 62 هفته‌ای 2 بار روز اعدام بود. اولین شبی که من روز اعدام رو تو بند تجربه کردم وحشتناک بود. محل اعدام نزدیک زندان بود. اونها دقیقاً با برنامه این کاره میکردن. میخواستن که ما صدای تیرباران و صدای اعدام ها رو بشنویم. میخواستن ما رو بشکنند. یادم اولین شبی که شنیدم شروع کردم به گریه کردن و همبندیام بهم گفتند پروانه جان صدای گریه‌مونو نباید بشنوند. پروانه جان آروم باش. و بعد صدای تیر خلاصا بود. با صدای تیر خلاصا میشد فهمید که چند نفر اون شب اعدام شدن. باور کردنی نیست. تیر خلاصا شمرده میشد. 10 25 50 75. شبای دیگه روز اعدام یادمه که منم شدم مثل بچه‌های دیگه گریه نکردم. یاد گرفتم. بعد از اعدام‌های سال 67 یه تعداد بودیم که حکم هم دیگه نداشتیم. رژیم هم نمیدونست باید با همون چیکار کنه. ما رو بردن انفرادی. یه حس خاصی داشتم مخصوصا بعد از اعدام 67. دیگه امیدی به بیرون اومدن نداشتم. دلم میخواست که اگه قرار ما رو اعدام کنند یه چیزی رو دیوارای زندان، یه چیزی رو دیوار سلول هر کدوممون بنویسیم، بکشیم که ما اینجا بودیم، چه اتفاقی برامون افتاده. شروع کردم رو دیوار سلول نقاشی کردن. هر بار که زندانبانا می اومدند دم در من سریع جلوی نقاشی رو می گرفتم که کسی نبینه. یه روز که ساعت حمامم بود اینا اومده بودن تو سلول و دیدند اون نقاشی رو دیدند. وقتی که من رفتم توی سلول ناصریان یکی از زندانبانا مسئولین زندان توی سلولم بود. بهم گفت اینو تو کشیدی؟ و من جواب ندادم. من بودم و اون توی سلول. ترسیده بودم. واقعیت ترسیده بودم. یادم میاد که شروع کرد به کتک زدنم. من اون روز رو هرگز فراموش نمی کنم. یادمه که وقتی که اومدم بیرون هرگز به این فکر نکردم که نقاشی بکشم. نمیدونم چرا. هر بار که فکر میکردم به نقاشی فکر میکردم، تابلویی رو میدیدم، خود به خود اون روز میومد تو ذهنم. تا اینکه چند سال قبل یه روز
یه روز رفتم توی فروشگاهی که اینجور وسایل رو میفروشند، وسایل نقاشی رو، و به خودم گفتم باید بخری و باید نقاشی رو شروع کنی. Jeg følte da og føler fortsatt at jeg har et ansvar. Jeg har et ansvar å være deres stemme. Stemmen til 1000 andre som mistet sitt liv i vår kamp. En kamp for frihet, for rettferdighet. Og jeg vil fortsette. Jeg vil snakke. Jeg vil være aktiv. Jeg vil fortelle til hele verden hva skjedde i 80-tallet i Iran. Jeg har en håp for en verden uten vold. Jeg har en håp for en verden uten torturert. En verden som mennesker være ikke redd å si sine meninger. Frihet, trygghet, det er mitt mål til framtid.